Da kan vi si velkommen til en ny episode av Genopodden. Og her, Rasmus, vi er på plass, vi. Det er vi, vet du. Rasmus Langeré. Ja. Og meg, Oda Kristensen, i studio her på Hamar. Og nå er jeg, altså dette var så gøy, jeg har lurt med meg to, sånn som jeg får litt sånn, jeg kjenner at jeg, som jeg følger på sosiale medier, og som jeg er veldig stolt av at vi har fått, som vi fikk ja til at de kom i studio. Så her har vi Nora Sandberg. Hei, hei. Hei, hei. Og Kirsti Vindberg. Hei, hei. Hei. Så, Sandberg og Vindberg, det ja, lyder jo bra. Ja, ja, vi hadde vel en liten prat her i starten også på at Sandberg og Vindberg må jo liksom gjøre noe sammen. Det, vi får se hva det kan bli kommet ut av det. Men Nora, kan ikke du bare fortelle litt om deg selv først? Ja, det kan jeg gjøre. Jeg heter Nora Sandberg, er 31 år og driver en gård med mjølkeproduksjon. Vi produserer rundt 700 tonn med mjølk, så det er en ganske stor produksjon. Og jeg driver da og prøver å vise frem det på Instagram, for å vise frem hva som skjer på en gård, og hvor mye jobb som ligger bak mjølkeproduksjon. For det tror jeg ikke alle vet, og det trenger folk å vite. Og så har vi Vindberg. Kirsti, vil du også fortelle litt om deg selv? Ja, det kan jeg gjerne. Kirsti Vindberg, ja. Jeg kommer jo ikke fra gård, og har jo aldri jobbet som bonde, men studert husdyrvitenskap på NMBU, litt tilfellig, jeg endte opp der, og fikk et sånn voldsomt engasjement for norsk landbruk, og mener jo at det er alt for få som vet hvordan maten vår produseres. Jeg visste ikke selv før jeg begynte med det studiet, og begynte med det engasjementet. Så har jeg jo også tydd Instagram for å drive med formidling av det, og da er det mer fagperspektiver av det jeg har lært i studiet og lært i det engasjementet. Da. Så da Mino Sandberg sin konto, Vindberg og Sandberg sin konto, sine kontoer er jo litt sånn supplerende, sånn sett. Så Nora viser jo frem bondehverdagen på en veldig, veldig flott måte, må jeg si. Så prøver jeg å supplere med litt sånn den fagkunnskapen jeg har tilegnet meg. Nora, når du er aktiv på Instagram, da, hva ønsker du å oppnå med det du legger ut på? Målet er jo at folk skal få se alle deler av produksjon. Altså alt fra en kalv blir født, til dyr på beite, til nødslakt og syke dyr, og robotalarmer på natta, bare for å vise at det er ikke en 8-4 jobb, og vi legger sjela våre si at dyra skal ha det bra. Og vi har jo stort sett aldri fri, men driver i fjøs og trives med det. Men jeg tror folk trenger å se det. Og da er sosiale medier en fin måte der du kan legge ut når som helst på døgnet, sånn at når folk våkner om morgenen og sjekker, så «Oi, Nora har vært i fjøs i natt, du!» bare sånn folk skal virkelig se det. For en ting er å fortelle det og komme med tal og hvor mange timer en bonde jobber, men jeg tror man trenger å se det med sine egne øyne, da. Og Kirsti, du har også brukt Instagram som kanal, og hva er liksom din motivasjon for å være ute der? Jeg blir motivert av veldig mye, da. Så min motivasjon er på en måte egentlig alle de tingene som er så flott i norsk landbruk, og med norsk matproduksjon spesifikt. Men også sånne som Nora, en veldig stor inspirasjon. For det er jo den norske bonden jeg synes har havnet veldig bakleksa på den formidlingen, kunnskapen og ferdighetene de sitter med, og har suttet med i generasjoner, og bygd opp et unikt godt matproduksjonssystem. Så det at det ikke vises, det er jo ikke så rart, fordi altså det er jo veldig imponerende at Nora tar seg tid til å være på Instagram, i tillegg til alt det arbeidet hun gjør. Så det er ikke så rart at det på en måte har falt litt bort kanskje for mange, men at det er så viktig da, og det som er viktig synes jeg er motiverende, så da driver jeg med det jeg driver med. Men får du mye, Nora, får du mye respons, og så får du mye kommentarer, og hva slags folk er det som på en måte responderer? Har du noe inntrykk av det, på hvem du når? Jeg får mye respons, og det gjør det jo artig. Og det er nesten utelukkende positive tilbakemeldinger. Det er mange som skriver meldinger som enten er i samme situasjon selv, som synes det er godt å se at man ikke er alene om å ha den hverdagen vi har. Og så er det noen da som er utenfor landbruket som har fått opp øynene sine for hva vi egentlig gjør. Så det er jo mye av motivasjonen. Og særlig kanskje de dager som ting er litt tungt. Her i starten av uka så måtte vi nødslakte ei ku.
på grunn av et spenetråkk, og det er jo noe som føles meningsløst som en bonde, å slakte en diger ku på grunn av det. Og da kom det mye meldinger fra folk som har følt på det samme, eller som ja, takker for at man viser det fram, da. Og at ja, de valgene vi gjør er jo nøye gjennomtenkt, og det er dyrlege gjennom å vurdere. Og, men at folk ser hva slags valg vi står i hverdagen, og hvordan vi velger å ta best mulig vare på dyra, da. Så, ja, for man har liksom fått følge deg. Altså, vi har følt det inn i et svangerskap i fjøset, ikke sant? Det er jo, du deler jo virkelig liksom av hverdagen din, og er jo raus i det. Og jeg også kjente på den, at den nødslakten som var her for uke, som du sa, jeg tror jeg sendte et par hjerter til deg, for man vet jo liksom ikke helt hva man skal si, fordi at det virker så meningsløst, som du sier, men det er viktig å dele det, for det er en del av hverdagen. Vi kan ikke bare ha denne Freia kua, liksom. Det er klart at det er viktig å vise hva man også står i om dagen. Ja, jeg føler det blir et litt feil bilde hvis jeg bare skal dele kuer på beite og glade kalver. For det er en veldig stor del av hverdagen, men det er også de tunge tinga. Mm. Og så føler jeg også at det er viktig at jeg viser det selv, fordi at vi har jo noen organisasjoner som vil vise fram det negative ved landbruket med syke dyr og ting som ikke er bra. Men hvis jeg viser det selv og sier at her har jeg et sykt dyr, dyrlegen er på vei, vi gjør sånn og sånn, så kan de på en måte ikke tas på det, for da har vi vist det selv. Og har du mye dyr, så vil det være dyr som ikke har det fullt så bra som de andre, men at vi viser da at vi tar vare på de også. Men du er ikke redd for å legge ut, for eksempel skrive om og legge ut bilder av syke dyr, for at det kan bli tatt helt ut av på en måte sammenhengen og misbrukt på en måte, og skape noe negative? Ja, det er liksom både og. Jeg føler at hvis jeg legger ut, så er jeg i hvert fall veldig nøye med å forklare, skrive på tekst, prate, fortelle hva det er. Altså, jeg legger ikke ut bilder av noe fælt uten å vise hva det er. Fordi at jeg har jo opplevd at et bilde har blitt tatt og misbrukt som at jeg drev med dyremishandling. At vi kastet kalva våre ut på vinteren så de sto og frøs og hadde det fælt. Ja, for det var rundt å bruke kalvehytter. Ja, det var kalvehytter. Så da fikk jeg virkelig kjenne på det at man får negative kommentarer på det. Men det som var da, var at det ble jo snudd til noe positivt. For da følte jeg at hvis det er det her som er takken for å dele, at det blir misbrukt sånn, så kan man like gjerne slutte. Men da fikk jeg så utrolig mye meldinger, og da var jo Kirsti med og skrev på Facebook, og virkelig, vi tok det tilbake. Altså, hvis det er det her som er negativt, så må vi virkelig vise frem selv. Vi kan ikke la de vinne. Vi kan ikke la de bestemme hva som er god og dårlig dyrevelferd, for det er det jo vi som går i fjøset som skal få bestemme og kjenne på selv. Ja, og det er kunnskapen også, for det er jo en del kunnskapshull, og det har dere vel begge to også oppdaget. At det er jo en mangel på kjennskap og kunnskap til det som faktisk er fakta. Veldig. Og jeg har jo kjent på det også, for jeg har jo hatt det selv. Så jeg kom jo fra byen, og jeg visste ikke sånne ting. Og har jeg hatt sett de bildene isolert, altså av en syk dyr eller av et skadet dyr og sånn. Så det er klart man hopper raskt til en konklusjon om at her er det en bonde som ikke har gjort jobben sin. Men når Nora deler det på den måten, og forteller historien, og deler det fra sitt personlige perspektiv. Altså, det er jo ingen som følger Nora som oppriktig, og hvis du er fornuftig menneske da, oppriktig kan tro at Nora er en dyremishandler, og en dårlig person, da skjønner du at, ja, bønder er også mennesker som jobber knallhardt hver eneste dag, og gjør så mye innsats for dyrevelferden. Og det er så viktig å få frem. Jeg tror at det har ikke kommet godt nok ut tidligere, og da er stemmen som Nora sin så viktig da. Og da er det viktig med helt elementær kunnskap om helt sånn grunnleggende ting. For jeg vet ikke om vi i næringen tror at folk vet mer om hva det går ut på, men det er mange som vet lite. Det er mange som vet lite, ja. Og det er der jeg tenker at målet mitt er å vise frem ting så enkelt at alle kan skjønne det. Altså jeg prøver å ikke bruke veldig avanserte faguttrykk og forklare ting i minste detalj, for det er det. De som er i næringen vet det fra før, mens alle andre som ikke kan det må få det forklart på en så enkel måte at de gidder å følge med. Sånn at ikke vi ikke prater over huet på dem. Da. Og det føler jeg at jeg har fått til, at folk skjønner det. Alle som ser på storyen min eller på kontoen, de lærer noe, eller skjønner i hvert fall hva jeg driver med. Jeg synes at dere er veldig dyktige begge to til å forklare
Ja, virkelig liksom, sånn at vi som er utenfor egentlig skjønner hva det som er hverdagen. Mm. Og Kjersti, du når vel andre folk enn de som ville lest en artikkel eller en kronikk i avisa for eksempel, altså, og du får gjennom eksempler og bilder og tekst, så får du på en måte formidlet det, og du kanskje når frem til andre enn du ville gjort gjennom en sånn tradisjonell formidling. Ja, ja, det er jo veldig styrken til sosiale medier, da, at det er en helt annen gruppe i samfunnet vårt som konsumerer, som vi sier på kommunikasjonsrådgiverspråk, sosiale mediekanaler enn tradisjonelle mediekanaler. Så da når du ut til den gruppa som er altså, spesielt yngre folk. Nå er ikke Instagram den aller yngste gruppa, da. Men det er veldig mange flere som ser Instagram-poster enn leser budskap Rasmus. Det må jeg... Det må nok... Jeg er bare enig i det. For de som da ikke vet det, så er Rasmus også da redaksjonen til budskap, jeg vil si redaktør og hele redaksjonen til budskap som er medlemsblad til GN. Jeg synes budskap er fenomenalt. Jeg har skrevet artikler der tidligere også. Men det var jo når jeg først er inne på det, da, så var det jo fantastisk. Vi la ut en Facebook og Selje la ut på budskap sin Facebook-side om en artikkel om klima og metanutslipp, ja, som du hadde skrevet i budskap. Ja. Og det tok jo av noe helt voldsomt med delinger, og spredningen tror vi var oppe i en par av 40 000 vi hadde nådd, og det haglet jo inn med kommentarer, og du gjorde jo en kjempejobb med å kommentere og bidra med faglig informasjon, men følte du at du nådde fram til en del, det kom en del kritiske røster da, men tror du at du, ja, følte du at du fikk fram og fikk ut litt fakta om drøvtygger og klima? Ja, jeg gjør jo det. Altså, først og fremst takk da, det var veldig gøy å høre. men ja, jeg mener at jeg tror i hvert fall at jeg gjør det. Det er vanskelig å si helt sikkert hvor godt du når inn til folk, ikke sant? Altså forståelsen, folk er jo, mange er jo låst i sin forståelse av ting. Men jeg får ofte tilbakemeldinger på at jeg greier å, det jeg gjorde i det tilfellet var jo at jeg skrev en sak som var om klimautslipp og storfe, og det har jeg jobbet som forsker en periode. Så da har jeg jo fagkunnskap der. Og skjer jo det reaksjonene som da kommer i kommentarfeltet, og der er det jo alt mellom himmel og jord, men det er også ganske mye, rett og slett, god gammeldags klimafornektelse, da, på en måte. Og da er det veldig lett, når du har et engasjement, og når du har et fagperspektiv, å fyre seg opp og idioterklære dem som kommer med de kommentarene. Men det synes jeg det er det dummeste man gjør. Og det er ikke noe vits engang. Hvis du bare er sint og har lyst til å si at folk er idioter, da hold deg unna kommentarfeltet. Ta og svar med fag, fakta, dine perspektiver, sånn som Nora gjør. Jeg gjør det her på grunn av den måten. Jeg jobber hver dag for det beste for dyrene. Så det her handler om klima, og da snakker jeg om hvorfor forsker vi på klima og ku. Det er en del også innad i landbruket som mener at det fokuset er skivebom. Mm. Det er at næringen har erklært fallitt, da. Altså... at de ønsker ikke mer ku. Men da forklarer vi, nei, men vi jobber med det her fordi det er viktig, samfunnet mener at det er viktig, det er en innsats som er viktig at vi gjør, men vi kan faktisk gjøre det også til det beste for bonden. Mm. Og det, når du sier det, så, når du sier det på en nøytral måte, uten å være så spissa og sint, da merker jeg faktisk at da sier folk litt sånn, ja, ok. Mm. Så det er ikke sikkert jeg blir overbevist bare av et kommentarfelt svar. Jo, men det er små skritt. Ja. Men akkurat det der med de negative tilbakemeldingene, for det merker vi jo også innenfor de plattformene som vi bruker på sosiale medier i GNO. Vi skal snakke litt med Turi Nordberg etterpå, som er ansvarlig for sosiale medier i GNO. Men i hvert fall det der med, litt sånn overraskende også, hvor mye litt sånn negative ting som kommer innad fra landbruket. Altså, hvordan kan vi bli flinkere til å liksom heie på hverandre? Fordi at vi er veldig fort fremme med liksom at vi var dette bra nok, og ja, jeg hører hva du sier, men du har jo egentlig ikke, dette vet du ingenting om. Hvordan kan vi bli bedre på liksom å heie på hverandre i landbruket også? Nora? Ja, stort spørsmål, altså. Jeg skjønner det. Ja, det er et stort spørsmål, for jeg skjønner hva du mener, og særlig sånn på Facebook, så føler jeg at det er skummelt å komme ting som bonde, for det er så mange andre bønder som har bedre løsninger på ting. Mm. Men jeg føler at sånn som Instagram, da, som jeg driver,
Der man legger ut alt og viser frem alt, så er det bedre stemning. Mm. Og folk er flinkere til å dele hverandre, altså tagge folk, dele videre. Altså, vi vil jo hverandre godt, og jeg vil jo at flest mulig skal vise fra sine fjøs og sine garder, fordi jo flere som viser, jo mer riktig bilde får vi frem. Det hjelper jo ikke at vi er tre stykker som deler hva som skjer. Jeg ønsker jo alle andre å opp og frem, på en måte. Mm. Så det er ikke noe mål for meg å rakke noen andre ned. Mm. Men det var noen som vi hørte sa, at, og det er alltid på Facebook, da, men at når noen har lagt ut et innlegg, så var det veldig viktig at de som var enige var raske med å komme med positive kommentarer, og da fikk du på en måte satt en standard, og at det ble en mer positiv tråd enn når de første som svarer er de som er negative og sure, da går det liksom i en annen retning. Mm. Så det er jo litt sånn viktig kanskje med når du ser et innlegg som du synes var ok, at du bryr deg og lager bare legger inn en liten kommentar. Vi er nok flinkere til å si fra når vi er uenige, og så glemmer vi at vi må liksom, like og gi tomler opp og sånn når ting er bra. Mm. For det er jo lettere å bare, det der var dårlig, det må vi si fra. Ja. Men det er nok riktig det at, gi frem det positive. Ja. Og du kan være med å sette standarden litt for hvordan den diskusjonen blir. Ja, veldig, veldig enig i det, Rasmus, og dem som sier det. Og det som også skjer, i hvert fall for min del, er at det er jo den kritikken, hvis jeg får kritikk fra bønder, og det gjør jeg jo, det er den kritikken som slår aller hardest. For det er jo den yrkesgruppa jeg prøver virkelig å jobbe for, da, bruker betydelig av min både jobbtid og fritid og innsats på det. Og hvis jeg opplever da at det blir sånn storm mot meg, fordi, og det kan godt hende jeg tar feil i en ting, ikke sant? Det gjør man. Altså, alle har feil av og til. Og det er helt greit. Og det å bli påpekt, å, det her var ikke så presist, det er helt ok. Men når du får den der liksom anklagen om at, åh, det du driver med, gjør du fordi du ikke forstår den norske bonden. Da blir jeg litt sånn, ok, hvis dere virkelig mener det, da orker ikke jeg holde på med det her, da. Så det tror jeg vi må, eller jeg ønsker i hvert fall på Facebook, at man er litt mer bevisst på det, at hvis du vet at ja, vi, den grupperingen her, vi kjemper egentlig for samme sak. Vi er enige i veldig mange ting. Mm. Og det er vel egentlig, vi ønsker oss norsk mat, vi ønsker oss norske matprodusenter. Mm. Da kan man choose your battles, da. Velg, hva vil du kritisere? Men hva kan du faktisk, ok, det her var ikke så presist, men jeg kan la det ligge. Kan vi heller se på det vi har til felles? Og det tror jeg vi er mye flinkere på Instagram. Helt enig med Nora der. Instagram er sånn, du får kritikk der også, men sånn trivelig, det er sånn trivelig å være der. Jo, men det er litt sånn spennende, for nå er det jo mange kanaler du kan gå ut i, og for noen som ikke har vært ute enn å tenke på det, så er det jo litt interessant at dere begge har vært Instagram framfor Facebook, for eksempel. Og det er for at litt på grunn av at det er et annet klima der, og at døkk opplever at døkk når døkk vil nå være på Instagram enn Facebook. Ja, altså nå er jo her er sånn som jeg ikke burde si, men Facebook er en litt forgubba plattform også. Jeg har hørt det. Det er lov å si. Ja, så, og det er selvfølgelig veldig gøy og viktig å diskutere med den norske bonden mann 50+. Og kvinner 50+, da, for så vidt. Men det er jo mange langt færre av dem. Men det er jo mye viktigere at budskapet når ut til alle andre. Så det er jo noe med det å være på den plattformen der du når bredere ut også, da. Men det er klart det, er du på en plattform, stikker du hodet frem, er av engasjement, sier du ting som kanskje, selvfølgelig er noen uenige med deg. Selv folk som egentlig liker deg som person er uenige. Stikker du hodet frem og gjør den innsatsen, da trenger du faktisk en liten heia-gjeng. Mm. Og det er jo sånn som Nora også gjør for meg, og jeg prøver å gjøre for Nora, og for andre bønder, og for andre landbruksinteresserte. Og det er jo det som gir deg, motivasjonen din kan jo komme fra et annet sted originalt, men det er jo det som gir deg ork til å fortsette med det. Mm. For det er jo en tung posisjon vi tar, og vi kan risikere å få sånne stormer som Nora fikk da. Ja, det er kanskje viktig at folk er litt forberedt på det på en måte, og tar høyde for at det kan skje, sånn at, at du ikke går i kjelleren selv om du får oppleve en sånn ting. Ja, men samtidig jo at man ikke er redd for det. Altså, man skal tenke på at det kan skje, men at man ikke skremmer folk fra å dele fordi at noen kan finne på å ta det negativt. For det var det jeg følte, at ja, nå må jeg bare stoppe alt, fordi at jeg vil tørre ikke å dele et eneste bilde mer. Men det er jo tross alt mest positivt. Og når det bildet ble delt,
Altså, jeg fikk jo så mye kommentarer, og det var jo folk som skrev til meg etterpå at jeg så saken, og jeg var inne på profilen din etterpå, og så på bilder og leste det og skrev i, og jeg har lært at du ikke er en dyremishandler. Mm. Og jeg har nå snudd mitt syn på kalvehold, da, som det var snakk om den gangen. Mm. Og da tenker jeg at da er det jo på en måte verdt det til slutt, selv om det var fryktelig tøft akkurat de dagene det så på som verst, da. Åh, det er så fantastisk, Nora. Jeg blir helt sånn glad i hjertet mitt når du sier det der. Men det er den responsen jeg også får. Mm. Jeg får det folk som er, og det er den viktigste målgruppa mi, og folk som ikke kan en dritt fra før. Så er ofte mine venner fra Trondheim, da, fra gammel da, som sier at, vet du, det du deler, måten du deler det på, det får meg til å se mer nyansert på det feltet her. Så jeg har jo fått sånne bondeheiende, unge byvennfolk, liksom. Og det er jo det aller artigste. Mm. Og nettopp der er det også viktig å tørre å stå litt i den stormen. Ja. Mm. Men det jeg vil oppfordre til da, det er jo at hvis det skjer med deg, hvis du er bonde eller landbruksengasjert og deler og mottar den type kritikk, så bare si fra til oss da, nå ut til oss, meg og Nora, så kommer vi og hjelper deg. Liksom, da kan vi være den enige, altså vi kan bistå, forklare, ta den kampen på vegne av det mennesket. Mm. Det er jo jeg litt opptatt av at også jeg ikke selv bonde, sånn at for meg så treffer den kritikken mindre personlig. Mm. Da er det også enklere for meg å stå i det, ikke sant? Så det har jeg prøvd å gjøre også av og til på vegne av Nora og andre bønder da. Ja, det er jo litt sånn som vi også har snakket om i Geno, at vi er jo til for medlemmene, så hvis de også har et behov sånn, altså det er jo det vi skal heie på hverandre, og også liksom styrke hverandre hvis man trenger litt hjelp. Og derfor skal vi også ta en liten prat med Turi Nordengen, som er vår ansvarlige for sosiale medier i Geno, og høre litt på også litt sånn valg av plattform, og hvordan, hvilke målgrupper vi også treffer ute på sosiale medier. Vi hører litt med henne. Da har jeg fått inn en veldig god kollega av meg, Turi Nordengen, som også er da ansvarlig for sosiale medier i det norske markedet vårt. Hei, hei! Hei! Du, vi jobber jo på forskjellige kanaler når det gjelder sosiale medier. Vil du fortelle litt om de forskjellige kanalene? Ja, vi er jo på mange kanaler. Hovedkanalene våre er Facebook og Instagram, og så har vi også en kanal på YouTube der vi legger ut alt av videoer vi produserer. Det være fagmøter, oksevideoer, kampanjevideoer og så videre. Ja, og hva er det som, for at vi har jo for eksempel ikke, jeg vet at du har testet ut litt TikTok-ting for oss, men vi har valgt å ikke være på de type kanaler, og hva er det vi sånn sett gjør at vi har valgt Facebook og Instagram? Hvem treffer vi der? På Facebook treffer vi jo alle medlemmene og eierne våre, og vi har jo også mulighet til å treffe på bruker på både Facebook og Instagram. Men vår målgruppe er jo eierne i Geno, for at de skal få informasjonen de trenger, og behind the scenes av hva vi jobber med i Geno. Mm. Er det noen sånn forskjell liksom, på hvordan man ser Facebook og Instagram sett opp imot hverandre da? Ja, Facebook er jo mer en informasjonskanal, så lurer man på noe, så er det gjerne på Facebook man finner informasjonen kjappest. Mm-hmm. Instagram er en mer kosekanal, der man kan inspirere mer og vise fine bilder. Og ja. Informasjon egner seg ikke like godt på Instagram. Nei. Sånn utifra sånn rent praktisk info om kanskje kampanjetider og priser og sånn. Helt riktig. Men litt mer kanskje rundt, som du sier, litt mer behind the scenes. Men det, hvis du skulle liksom tenke på en litt oppfordring, for at jeg vet jo at vi skulle så gjerne oppfordre våre medlemmer til å prøve. Ja. Prøver å få meg på laget her, ja. Men jeg skjønner hvor du skal. Ja, ikke sant? Det var ikke så vanskelig. Og vi vil jo oppfordre alle til å følge oss, særlig på Facebook og Instagram. Og like innholdet vårt, kommentere, dele hva som helst. For skjer det, så når innholdet vårt ut til flere, og det, vi vil jo gjerne
at flere enn bare næringen skal bli bedre kjent med landbruket. Mm. Men det er også litt sånn, fordi jo flinkere folk også er til å legge ut ting selv, og kanskje da tagge, altså bruke den alfakrøll med Geno, Geno Norge. For jeg, når jeg sier tagge, så tror jeg folk tror liksom at det den hashtaggen, men det gjerne også putte oss inn med den alfakrøllen. Yes. Så kan vi enklere også dele alles hverdag der ute. For det jo klart at det, vi skulle så gjerne ha reist rundt overalt, skulle vi ikke det, Turi? Jo, det skulle vi veldig gjerne gjort. Men både tid og budsjett begrenser seg litt, så det klart at, at da vi litt avhengig av at folk også viser sitt og sine dyr og sin hverdag. Litt sånn som det vi har nå snakket med Nora Sandberg om også i dag. Ja. Mm-hmm. Så det egentlig bare oppfordringen Lik, del, kommenter og tagg. Ja. Veldig, veldig bra, Turi. Da skal jeg ta en liten videre prat med Kirsti og Nora. Jeg tror at de har også noen veldig gode oppfordringer og tips til alle der ute. Det tror jeg nok. Takk skal du ha. Takk selv. Ja, det var Turi og Geno, og da er jo liksom egentlig litt sånn spørsmålet mitt også. Hva synes dere at vi burde kan snakke mer om både for Geno og Genos medlemmer i sosiale medier? Er det noe dere synes vi mangler av tema? Jeg synes jo Geno egentlig er flinke på sosiale medier, fordi at ja, vi har jo pratet om det å tagge og dele og sånn, at det gjør at ja, man når flere, og du blir en del av et nettverk, og der er jo Geno flinke. Mm. Hvis jeg deler at jeg er inseminert ei ku eller noe, så deler Geno videre, og da ja, når man ut til flere og føler at man blir sett. Da. Og det er det jeg har følt litt med Instagram, at en ting er at vi skal vise frem landbruket til andre, men det er også en måte å nå andre bønder og føle at man ikke er helt alene i fjøset. Da. Mm. Det er veldig mye kommunikasjon mellom bønder på litt sånn faglig nivå, og ikke bare lære bort til andre. Mm. Og Geno er jo flink til å dele sånne ting videre, sånn at du når andre som er i samme situasjon som deg selv. Nå fisker jeg ikke etter ros, men jeg skal i hvert fall spørre videre til Turi. Og så ser jeg jo, altså, det er litt sånn morsomt perspektiv, så vi ser jo at det faktisk er vi kvinner da, som er faktisk kanskje flinkest til å dele. Ja. Ja. Det, og nå ble Rasmus overrasket. Ja, det igjen. Nei, har du ikke dokumentasjon? Det er all forskning viser. Ja, det har man gjort før. Ja. Nei, men jeg er enig i det faktisk. Jeg synes også det merkes. Og flinkere andre damer er flinkere på å gi de positive tilbakemeldingene som man trenger for å få en drivkraft i det man gjør. Vi skjønner viktigheten av at ja, vi trenger faktisk støtte for å stå i det som kan være en krevende posisjon, og det å tørre å stikke seg frem. Jeg hadde aldri giddet å holde på med det jeg gjorde, med mindre... Jeg får jo anerkjennelse når noe blir delt. Det er jo det flotteste, da. Spesielt hvis sånne som Geno vil dele, det er jo veldig flott. Som en liksom offisiell kanal. Og det at noen synes at ditt innhold er så godt, at det ønsker jeg faktisk å spre ut i verden. Det er jo så bra, og det er veldig viktig. Så blir jo sånn litt, hvis du er litt dreven på Instagram, som man blir etterhvert, så blir man jo litt sånn, lik og del menneske, som man oppfordrer til deling, men folk jeg opplever at folk deler ikke, med mindre de synes det er bra. Så det er en anerkjennelse, og det burde folk faktisk bare gjøre mer, og det å dele en ting på story, det er lavterskelgreier altså. Så det er alle beskjed til alle mannfolk på Instagram, del litt mer av hverandre. Det var en klar oppfordring, og nå har vi jo sånn avslutningsvis at våre gjester får komme med sitt beste råd, og nå kom du med et ekstra råd. Ja, vær så god. Men det er helt avslutningsvis for å komme med deres beste råd til folk som vil ut og bruke sosiale medier. Først Nora. Ja, jeg tenker at hvis man skal gi ett tips, da, så må det være at ikke sett terskelen så høyt for hva du kan dele. Alt som er helt vanlig, hverdagslig for deg, er spennende for andre. Mm. Det er jo det jeg merket i fjøset, at jeg kan legge ut hva som helst. Og det er, ja, folk synes det er artig å se hva som er hverdagen. Så senk terskelen for hva som er bra nok for sosiale medier.
Ja, det en bra råd. Ja, helt enig. Jeg skulle, da går jo det litt hånd i hånd, da. Men jeg skal si, bare hiv deg ut i det. Det, det virker skummelt før du gjør det, men hvis du begynner med det, så blir du vant til det, og så skjønner du at det ikke farlig. Det ikke farlig å legge ut noe som litt feil, det gjør vi alle sammen. Uansett hvor mange års utdanning eller hvor mye vi har forsket på noen ting, så blir det feil innimellom, og det helt greit. Det som viktig at flere deler om norsk landbruk og bondehverdagen. For det en historie alt for få har innsikt i, og det jo ikke så rart, for de fleste av oss ikke bønder. De fleste av oss bor i byen. Men alle vi avhengig av mat, og vi bryr oss egentlig om maten vår. Men vi trenger å se de historiene om menneskene bak maten, sånn som Nora. Mm. Og hiv deg ut i det. Ja, og de historiene også blir fortalt av de folka som eier historien, tenker jeg viktig. Ja, ja enig. Men hvis vi da skal like å dele, Kirsti, hvor det vi finner deg igjen da? Ja, nei, jeg jo aktiv på diverse plattformer, så jeg har mine personlige, så da jeg personlig aktiv på Facebook, Kirsti Vindberg, og så jeg på Instagram under Kunnskap om kua. Det jo litt artig, for det enkelte som bare kaller meg Kunnskap om kua, for jeg vet ikke hva jeg egentlig heter. Og så jobber jeg jo også i en bedrift som heter Gjete, som kommunikasjonsbyrå, der jeg jobber som kommunikasjon- og fagkonsulent. Så den Instagram-kontoen jeg også nå på profesjonell øye med. Da kan jo vi også bistå flere aktører i landbruket, faktisk med den type arbeid som vi har snakket om nå, da. Og litt snikkereklame, da. Ja, det. Vi godtar det. Ja, det er Nora, da, hvor finner vi deg? Det Nora Sandberg på Instagram. Det jo Nora med to A-er, tror jeg. Ja, det kan hende, ja. Måtte det for at det skulle være et ledig navn. Ja, men ja, søk opp Nora Sandberg, så ser du noen kuer, og da det nok meg. Og lik og del. Lik og del. Ja, men det her var fint. Vi kunne jo ha, vi kunne vel ha pratet om det her i en liten times tid til, vi? 10 timer til? Ja, ja, ikke sant? Minst. Veldig gøy. Jeg må bare si tusen takk for at vi fikk lov til å ha dere inn i studio hos oss. Det vi veldig glad for, ikke sant, Rasmus? Det vi. Ja. Tusen takk for at vi fikk komme. Ja, nei, tusen bare, takk. Vi inviterer gjerne Vindberg og Sandberg igjen. Ja. Det er klart. Dream er klart. Team. Dream team. Og dette dream teamet, ja, kan vi si det? Ja. Vi går videre, så vi. Hva vi skal til neste runde får vi jo se. Vi har noen planer. Tar også gjerne imot gode tips. Nå nikker jeg mot gjestene her også, hvis man skulle vite om noe godt som noen snadder som Rasmus og jeg burde ha snakket om i Genopodden. Bare gi oss et tips. Ikke sant? Ja, og så får vi bare håpe at det enda flere som tør å hive seg ut på det, og at vi får riktig mange poster nå utover sommeren om norsk mat og bondens hverdag. Ja. Det trengs. Fine norske kuer ute på beite, og ja, det gleder vi oss til å se. Og vi skal like å dele, ikke sant, Rasmus? Det skal vi. Ja, ja jeg også. Det bra. Vi alle enige om det. Nora også nikker, altså. Ja, ja. Ja. Da, denne podden finner du selvfølgelig på, både inne på geno.no og på alle andre steder du kan høre podcast. Den også kan du faktisk dele lenke til og like videre, så oppfordrer selvfølgelig alle til å gjøre det. Da sier vi tusen takk for denne gangen. Det gjør vi. Takk for nå. Takk for oss. Takk for oss.